Hei, velkommen ombord til Ruteoppsal i Bodø. Jeg heter Trond Johansen og er skipper ombord. Ruteoppsal er en adlerklasse, bygd i 1989, og det begynner å bli en gammel dame. Vi er utstyrt med to radarer. Vi har kartmaskin, og vi har diverse søks- og redningsutstyr ombord. Men her fremme er det meste basert på navigasjon og finne frem når det er både gode og dårlige forhold. Ja, da har vi kommet oss ned i boarealet vårt. Det er en liten plass, så vi må være en god gjeng som er sammensveiset for å kunne bo 28 dager i strekk. Ellers så blir det bare krig. Hei, jeg heter Nils, jeg er maskinist her ombord, og nå skal vi ned i maskinen og se en tur. Velkommen til maskinrommet på Ruteoppsal. Her hvor alt maskineriet står, det er liksom blir kalt for skipets hjerte. Det er jo to homotorer her, som er MAN. Motorer er på 1000 hester hver. Det er vanlig servogir som står på. En motor har påhengt hydraulikkpumpe som driver brannpumper og kapstan og hydrauliske systemer ombord i båten. Og så er det en Parkinson hjelpemotor som genererer strøm da, ombord her. Da skal vi ta en liten titt på utsida. Hydraulikken som vi pratet om i maskinen hvor det går jo blant annet til utstyr her. Her har vi et kran som blir brukt i forskjellige operasjoner. Vi har kapstan til å ta inn sleper, tau. Her har vi slepekrok, bruker vi under slep. Og så har vi sleper her som vi må oppbevare her da. Så har vi litt forskjellig sikkerhetsutstyr hengende på siden. Vi har livflåte til 20 personer. Her har vi en lettbåt. Ankervinsj som også går på hydrauliksystemet fra maskinen. På alle de fastbemannede skøytene så er det krav til å ha egen dykker ombord. Da har vi blant annet her, så har vi uttak til luft og med line da.